Først var det bare vi. Party vært i dagens vis. Hvis det var noe shit, ja det fiksa vi. Gjorde det på beat. Verden var unik, horisonten vår var vi. Alle sine strenger i harmoni. Helt til den dagen allting gikk i klem. Og poptrollet begynte å tersje de andre streng. Alles melodi slengt opp og popaktig beast. De ville være som vi, men hadde glemt hva det er å si. Ikke kredde det. Men de som stjal fra vår stil, de vil si at alt vi ga ikke betyr noe. Som om det var noe som de gjorde, men det var bare samples, remix av historien. Jeg er på gang, jeg har ikke noe beef, men jeg må beskytte folk, og det vi vil er å synge igjen som en gjeng, venn til venn. Harmoni kommer frem i en streng fra inni dem. Det var en krise her, det må vi ordne. Måtte finne en vei vi kunne gå. Så livet som vi levde, det kunne bestå. Poptrollet ville komme som et tog. Ville ta musikken vår, så det eneste vi så. Så vi så det. Det var bare en ting igjen å gjøre. Alle lederne tok hver sin streng og sa løp.